Kirken Asunción. Den en av tre festningskirker i provinsen Alicante. Kirken ble laget på samme tid som bymurene på midten av det 16. århundre. Den har få vinduer, bare ett kirkeskip og har kapeller mellom støttepilarer. Dette typisk for gotikk fra Levanten. I det taktile bildet av kirkens fasade kirkedøra i en enkel barokk stil. Det siste huser statuen av Santa Marta. I det taktile bildet av kirkens fasade kirkedøra i en enkel barokk stil. Døren ble satt inn på samme tid som kapellene. Den har to pilarer på hver side og en nisje med Santa Maria i gavlen.